seg for å bli for lave. Det kan straffe seg det også. Og her Svendsen. Det skåring I gang! Og det 17 år gamle Sander Svendsen. Her har Aalesund altså bygget opp Sunnmørsalpene som en forsvarsmur. Og så kommer det altså en 17-åring og lurer alle sammen. And it feels like I løpet av denne kampen.